Barn og unge bruker mye tid på sosiale medier, og det vi har lurt på er om det her kan ha en negativ påvirkning på hvordan de ser på sin egen kropp og selvbilde og sånn. Og noe av det her fikk vi svar på. Det ble gjort en studie i 2017 i Sveits, der 142 unge gutter og jenter deltok, der de så litt på hvilke vaner de hadde i forhold til bruk av sosiale medier, og hvordan det her da påvirket de barn og unge da. Og det de så på var jo deres bruk av Twitter, Facebook og Instagram. Og så fylte de ut noe spørreskjema for å måle hvordan det her påvirket dem da. De her ungdommene ble også bedt om å oppgi hvordan de brukte sosiale medier, om de tok selfier av seg selv eller av sin egen kropp, om de oppsøkte bilder der det var vist kropp, om de tok med seg selv og andre, og så videre. Og så ble det også målt av hvordan de så på sin egen kropp, og så målte de noe som heter for selvmonitorering, og det betyr rett og slett at du som menneske du har lyst til å falle inn, og du har lyst til å ligne på de andre, og det gjør man ofte med å på en måte observere hva andre gjør, på en måte da, for å finne ut litt hva som er normalt, og for å justere litt hvordan du selv oppfører deg, basert på hva du observerer andre gjør. Det ble også undersøkt om bruken og økt bruk av sosiale medier ville ha noe å si for deres selvbilde, og om de for eksempel søkte ekstra aksept av andre. Og det de målte da var selvmonitorering, og det betyr at du tilpasser deg omgivelsene, at du prøver å ligne på de andre, og det gjør du ofte med å observere andre for å se hva som da kanskje kan anerkjennes som normal oppførsel. Resultatene viste at ungdommene brukte sosiale medier mellom 4 og 6 timer i uka i snitt. Videre så visste jeg at dess mer de brukte sosiale medier, dess mer og misfornøyd var de med egen kropp og med eget selvbilde. Videre så viste det seg at jo hyppigere bruk av sosiale medier, dess mer misnøye var det med egen kropp, og dess mer fokuserte man på sitt ytre. Studien viste også at det var mest fokus på det her blant de yngste ungdommene. Når det gjaldt misnøye over egen kropp, så trodde man at man skulle finne en forskjell mellom gutter og jenter, men det fant man ikke. Det var heller ingen forskjell mellom ulike etniske grupper når det kom til det med selvmonitorering eller fokus på egen kropp. Angående forskjeller mellom gutter og jenter, så var det ikke noe at det ene at guttene eller jentene brukte mer eller mindre tid. Det var ganske lik tidsbruk, uavhengig av hvordan kjønn deltakeren hadde da. Men man fant en forskjell når det gjaldt gutter og jenter, det var at jentene hadde en tendens til å fokusere i større grad på det ytre enn guttene. De forskerne som gjorde denne studien, de påpeker jo at mange nyanser her som de kanskje ikke har fått med seg, og de undersøkte jo en veldig sånn aktiv bruk av sosiale medier, og ikke for eksempel en mer passiv bruk der man kanskje bare søker og kikker, men ikke legger ut så mye bilder av seg selv. Resultatene viste jo at det var en sammenheng mellom hvor mye tid man brukte på sosiale medier, og hvor mye selvmonitorering man gjorde, og hvor fornøyd man var da med sin egen kropp. Der det her slo negativt ut, at jo mer tid de brukte, dess mer selvmonitorerende ble man, og man ble mer negativ overfor sin egen kropp. Dette hadde en sammenheng med deres søken etter anerkjennelse og den sårbarheten de opplevde ved bruk av sosiale medier. Og den sårbarheten jeg snakker om, det er jo hva man på en måte oppfatter som er normalt og ikke i samfunnet. Dette har også en sammenheng med at desto tidligere man begynner å selvmonitorere seg selv, det har en sammenheng med hvilket kroppsideal som er å råde i samfunnet. De her unge da prøvde jo å etterligne de idealene, men for de aller fleste av oss så er det jo uoppnåelig og i alle fall veldig vanskelig å på en måte oppnå det som da oppfattes som kroppsideal gjennom sosiale medier. Så konklusjonen er at hvis man prøver å etterligne kroppsidealet i samfunnet, og i denne studien var det da gjennom bruk av sosiale medier, så kan det føre til at man i økt grad er misfornøyd med sin egen kropp.